Da hadde jo... Jeg skulle til å si målstokk, men jeg tror ikke det er noe som kan hjelpe. Kart og kompass. Google 4G. Google Maps. Nei, sånn der fingerprintpulver. Edderkopper. Kjemper, jeg hater det. Hester. Hvis neglen din skal skrapes av, eller hvis hele neglen bare forsvinner. Hvordan? Det blir rart. Ja, jeg tror det blir rart, men også kjempekult. Og det jeg tror det blir mest rart er å se seg selv gråte. Kjempekleint.